Ole Jakob Madsen har et interessant poeng når han drøfter psykisk helse i dagens samfunn. Han påpeker at vi kan studere planeten Pluto uten at den forandrer seg. Vi kan stirre på planeten, måle dens hastighet, størrelse og kanskje degradere den til en dvergplanet, men Pluto forandrer seg ikke av den grunn. Slik er det med studier vi gjør av fysiske forhold. Men det forholder seg annerledes når det kommer til det psykiske. Når vi studerer menneskets psykiske liv, atferd, følelser og åndelige strømninger, legger vi merkelapper på det vi observerer, og vi risikerer at det menneskene i fokus tilpasser seg de merkelappene som forskerne finner frem til. Når vi studerer mennesker, vil de forandre seg. Pluto er Pluto uansett, men mennesker som blir definert som generasjon prestasjon, flinkis ungdom osv. vil bli en del av kategoriene som rammer dem inn. Ole Jakob Madsen mener at generasjon prestasjon er et begrep som foreldregenerasjonen har lagt på sine barn. Aldri før har vi målt og kartlagt barna våre slik vi gjør i dag. Aldri før har vi stilt dem så mange spørsmål om livskvalitet, angst og stress. Når de kjenner etter, kan de godt merke at de er litt stressa, og langsomt har vi en generasjon som identifiserer seg som stressa strebere som er både vellykka og syke. Det er en utmerket overskrift for mediene som forsterker ungdommens nye identitet, og det hele blir en selvoppfyllende profeti. Vellykka, men syk.